Evergens, og velkommen til en ny video på min kanal. Denne videoen i samarbeid med Kickers, en fotballklubb for barn og unge, der dere da får månedlige pakker tilsendt i posten. Denne månedens pakketema da trening, og i denne pakken så vil dere da få ting som en lesebok om Tiny Timmy, en treningsdagbok, en skoskjei, en gympose, Kickers-bladet, og da tre fotballkortpakker. Så hvis noe av dette høres interessant ut, så ligger det da en link ned i beskrivelsen. Sjekk ut den, og ja, tegne opp et abonnement med Kickers hvis du interessert. Det fire år siden sist gang. Fire år siden forrige VM. Mange av dere som ser denne videoen, spilte kanskje ikke FIFA på en tid der. Det var en av de for så vidt simpleste tingene som lagt i et spill, men likevel noe av det beste. Vi snakker nemlig World Cup-moden på da 2014, som da nå tilbake igjen på FIFA 18. Og den nå ferdig nedlastet hos meg. Planen at jeg skal bare ta og åpne packs, rett og slett. Det planen. Altså, jeg har ikke vært inn på den, og så en sånn... Så kommer vi inn på her, ja. Så her har vi liksom... alt forskjellig, egentlig. Og, men her har vi da FIFA World Cup Ultimate Team, og det den her vi skal inn på. Ok, så... Her kommer vi da og skal velge en startnasjon for å begynne. Jeg skal velge da min... Det laget som jeg holder med i VM da. Men jeg har på en måte to lag som jeg holder med i VM, så får dere svar på det, dere som lurer på det. Jeg kommer da til å holde med England og Belgia. Det gjør jeg i hvert eneste mesterskap. Så ja, nei, vi velger faktisk Belgia som startnasjon. Men her er i hvert fall packen vår. Vi åpner den. Vi får heldigvis en board, så det er bra. Og det er Uruguay, det er midtstopper. Da er det vel Godin, tror jeg faktisk. Det er det. Vi fikk en sånn pause på det når regionen kom opp. Men vi får se hva som lurer seg bak Godin. Kan det være noe enda bedre? Altså, Godin er høyt rettet spiller, men er kanskje ikke sånn den beste. Ok, så her har vi da laget vårt. Det skjer ikke noe sånn umiddelbart ekstremt bra. Her har vi i hvert fall forklaringen på kjemien, som er da litt annerledes enn på vanlig foot. Skal vi se hva vi har på benken. Åh! Vi har Mohamed Salah, folkens. Afrikalagene blir ganske vanskelig å få til å være bra, men jeg ser for meg at Salah kan være en rimelig bra supersub i laget mitt, da. Ja, så jeg tror ikke vi skal begynne å pusle så mye på laget mitt, for jeg skal jo, som sagt, åpne en del packs, så jeg tror nok det er mange av de spillerne her som kommer til å bli byttet ut. Jeg tror ikke det er så mange av de som kommer til å beholde plassen sin i laget. I denne videoen skal jeg fokusere bare på åpne packs, for som vi ser oppe i venstre hjørne her, så har jeg... ganske masse coins, og jeg har tenkt å svi av en god del av dem. Så vi har to ulike typer pakker her. Det er 5000 og 7500. Men jeg tror vi egentlig bare tar og kjører på. Starte med pointsene som er de små pointsene som jeg har her. Og bare kjøre på. Og så får vi rett og slett se hva vi ender opp med. Vi får board i første pakke. Det er en fin start. Spørsmålet er det en god spiller? Her har vi Kroatia. Det er SM. Please, det er vel ikke Luka Modric, for da ville det vært en pause når denne Europa-region-logoen kommer opp. Kjør på med pakke nummer to, det er en ny board, og ja, når det er blå, sånn greie, så er det bare et sånn vanlig kort. Aha, når Portugal kommer, så begynner det å få forhåpninger, men 84, not bad. Altså, jeg tar gjerne imot sånne høyt rated spillere, for det er en SPC der du kan få garantert icons, og dem kommer jeg til å gjøre en god del av. Jeg tror nok nå, siden jeg kjente å åpne så mange pakker, så tror jeg ikke jeg kjente å vise hver eneste pakke, så jeg tror egentlig vi bare tar og vise når jeg får noe bra, og så, ja, så skal jeg bare sitte her og chille og åpne masse packser. Der begynner coinsene å tas fra. Greit, altså vanlig futt er jo det du anser. Her, hva skjedde her nå? Det ble bare svart. Jeg tror pakken har åpnet seg. Helt ærlig så er det ikke peilingen som skjer noe, som dere ser. Det er liksom trykk på for å hoppe over, men... Ja, ok, da fikk jeg ikke se hvordan spillere jeg får før jeg trykker på noe nå. Så får vi Cavani! Ja, ja, jeg skal ikke klage, men jeg skulle gjerne liksom fått shed når jeg fikk... eller når jeg åpnet packen. Åh, det er Icon! Det er Icon! Tyskland, det... jeg skulle ikke si at det var Miroslav Klose, men det er en annen tyskens. Wow! Altså, jeg klager ikke. Miroslav Klose, Icon, jeg har ikke åpnet veldig mange packs, altså. Og så får vi en Icon allerede. Det er faktisk
meget innenfor. Det selvfølgelig ikke den beste, altså Miroslav Klose burde ha hatt bedre stats, men det fortsatt en icon. Jeg takker ja til det, hvertfall når vi får det så tidlig. Vi kjører på videre, åpner packs, og rett og slett bare kose oss med å brenne noen coinsene våre som vi ikke kommer til å bruke noe mer. Ny board der, det vanlig, vanlig VM-spiller skulle jeg si. Frankrike, det kan være mye bra. CM, det Pogba, please. Yes, let's go! Paul Pogba kommer ut i England-drakta, og dabbe, selvfølgelig. Vi har også Tolisso, som fort kan skli inn i laget mitt. Sterling en god spiller, så flust av gode europæere her, altså. Det greit. Ååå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 å Det er vurdert å bruke. Nesten alle kommer til å bruke den drakta her, siden den er så fet. Så jeg har ikke lyst til å være så mainstream. Nei, så får vi den glitchen igjen. Ja, det er ikke noe vits. Det er ikke noe å gjøre med. Vi får bare skippe, og så... Thiago Silva, Gabriel Jesus. Brasilpakken, altså. SM, delay, hvem er det da? Thiago? Ok, Thiago Alcantara, decent spiller. Det er seriøst over halvparten av pakkene som jeg ikke får se bli åpnet engang, liksom. Det er sinnssykt. Åh, De Gea! Let's go! Beste keeperen på hele spillet, eller jeg lurer på om De Gea og Neuer har kanskje samme rating, men sånn, det jeg har hørt, så er De Gea den beste keeperen sånn in-game. Nice, vi får se pakken her. Da håper vi selvfølgelig at vi får noe bra. Det er Tyskland, det er midtstopper, det er Hummels eller Boateng. Boateng, ok, nice. Da har vi en fin midtstopper på plass der, altså. Jeg er fortsatt ikke fornøyd, jeg vil fortsatt få tak i liksom... Noen type Ronaldo, Messi, eventuelt noen av de bedre ikonene. Alle respekter Klose, men EA fucka kortene hennes. Han burde vært bedre. Her, ny board. Mana. Jeg tror på det, jeg kjenner det bra. Argentina. Spiss. Aguero. Higuain. 88-rate. Skal ikke klage. Selvfølgelig vil jeg heller ha det Aguero enn Higuain. Alternativt kanskje en høyre ving fra Argentina. Men nå begynner vi å snakke. Frankrike igjen, keeper, Loris. Nice. Nå har jeg jo De Gea, så Loris blir jo ikke å ta plassen til De Gea. Khedira og Marcelo. Og her får vi selveste Lord Bentner. Come on, something good. Ikke Jordi Alba. Jo, det er det. Jeg tror Jordi Alba hadde en sånn delay, ja. Altså, jeg er fornøyd med det her. Altså, det er spillere som kommer inn i laget mitt. Men jeg vil ha, liksom, jeg vil ha sånn Messi, Ronaldo. Det er det jeg vil ha nå. Spania. Stian. Er det Busquets, eller sånn? Busquets. Høy rating. Come on. Argentina. Zoom. Di Maria, en sånn. Nei, Dybala! 87! Nice! Let's go! Åh, nei. Ok, 84 rett av John Mario. Jeg kommer ikke til å gi meg til å åpne packs før jeg har fått akkurat noe annet. Skal jeg ha? Jeg hadde den for 4 år siden. Skal jeg ha den nå også? Varann! Altså, nå har jeg et ganske så godt midtstoppepar. Vi får en ny Thiago Silva da. Det er jo ikke så dårlig. I hvert fall for denne gangen, jeg kommer til å åpne mye packs, altså, men for denne videoen her, for nå har jeg suttet i, bare vent litt, keeper. Manuel Neuer. Ok. Er det Thiago Alcantara igjen? Nei, det er Iniesta faktisk. Ok, så vi får ikke noen duplicate Alcantara, men Iniesta. Hans siste VM blir det nok. Hey, Glitch! Hva faen, Sergio Busquets igjen? Nei, jeg skal ikke skrike på det. Messi! Messi! Let's go! Jeg fikk ikke lov til å skrike på det. Lionel! Så
da har jeg fått den nest beste spilleren i verden. Da er det bare å få tak i den beste spilleren i verden. Er det Sadio Mané her, ja? Åh, portugisisk spiss, no! Silva... Tenkte jeg hvis jeg pekket Ronaldo så kort tid etter Messi. Åh, Hurricane! Let's go! Er det Otamendi? Ja. Otamendi! Fernandes. Jeg har så lyst med en Ronaldo, ass. Ser veldig bra ut, ja. 85 liter. Veldig bedre inn på vanlig fut. Åh, Di Maria i tillegg. Delay, kamera da. Det er Thiago Alcantara. Det er faktisk en duplicate. Åh, Rake DJ i tillegg. 86. Nice. Kommer han. Portugal. Brasil, ok. Helving. Det var en delay på en gang. Ah! Coutinho, 88. Not bad. Tror du ikke jeg kommer til å gjøre noen investeringer liksom på vanlig futt uansett? Så... Åh, kom igjen da. Nei. PP? Yes, ok. Decent midtstopper. Har lyst på en ny icon, ass. Hittet jo en ganske raskt, og så har det vært så gærlig til slikt. Iniesta, så jeg tar imot det jeg får. Tyskland, keeper. Det er noe vi, vet du. Er det? Det er til skjeggen. Hvem har vi? Sånn, det har vært greit å få den snart. Her er det sikkert igjen med Daniel Alves. Jep. 86 rate, da. Portugal. Essa. Griezmann? Ey! 89 rate, Griezmann. Altså, det er en oppgradering i klubben din, for å si det mildt. God spiller her nå, please. Brasil, Astean, og det er Casemiro. Helge av nå. Jeg sa, det er Meitens. Nei, Hazard! Nei! 90-meter Hazard! Jeg var sikker på at det var Meitens, jeg. Det kunne jo sikkert vært det også, men Hazard. Bedre enn Meitens. Jeg har liksom fått igjen Ronaldo. Ja. Åh, er det Neuer i gangen her da? Åh, det er Neuer! Åh, Cristiano Ronaldo. Jeg gjør det ikke så langt, kanskje ikke noe som er at jeg har noe jeg kan tenke meg. Hva er jeg mer i Ramos? Åh, kom igjen, Sergio Ramos. Yes! Sergio Ramos! Let's go! Åh, please Aguero! Fuck you, Higuain! Kom igjen, Aguero nå! Yes! Messi, vi har masse bra. Det er så deilig. Det er så sykt deilig å få Cristiano Ronaldo. Så jeg kjørte ikke noe outro. Glemte av det når jeg var ferdig. Men ja, dette var min første video på World Cup-moden. Der vi da åpnet en del gode packs. Fikk nådd målet mitt til slutt da, allerede etter liksom første dag. Med blant annet Messi, Ronaldo. Altså, jeg har fortsatt planer om å få tak i flere spillere.
Men ja, jeg ganske godt fornøyd med at jeg har fått tak i Ronaldo Messi på første dagen. Det må jeg si meg ganske godt fornøyd med. Så hvis dere likte videoen her, ta gjerne og slenge igjen en like. Abonner for å få med flere videoer fra meg. Så snakkes vi igjen senere. Ha en fin øre. Ha det bra.